Lyssporet har 3 knotter, og hver knott styrer hver sin lampe. Til å begynne med står 2 av de 3 lampene på litt under halvfullt, og den tredje er skrudd helt ned. Sakte, sakte skrus den tredje lampa opp, og de andre 2 blir mørkere. Men de skrus ikke helt av. Det er fortsatt litt lys igjen i dem. Et halvt minutt senere blir plutselig lampe 2 skrudd på fullt. Like plutselig, noen sekunder senere, dimmes 1 og 3, så bare 2 står igjen. Den lyser alene en stund. Så, mens den sakte skrus svakere og svakere, skrus 1 og 3 sakte, sakte opp igjen. På det punktet der de 3 møtes, nummer 1 og 3 som lyser sterkere og sterkere, og nummer 2 som lyser svakere og svakere, akkurat der stopper dem på samme styrke. 1, 2 og 3. En stund etter det går 1 og 2 ned, og 3 bitte litt opp. De 3 knottene på lysmikseren som styrer hver sin lampe, var for en stund siden like sterke, alle 3. Men så ble 1 og 2 dempet, mens 3-eren gikk opp. Det her fortsatte, det bare 3 sto igjen alene. Og de første 2 var blitt mørkere. Men så kom den første opp i stor fart, samtidig som den tredje umerkelig ble litt svakere. Den andre lampa fortsatte å være mørk, så den delen av rommet den belyser er i skygge. Men det var ikke så lenge før lampe 2 kommer på igjen, og den delen av rommet atter kommer til syne. Så kommer lampe nummer 1 plutselig helt opp igjen, i stor fart. Samtidig blir lampe nummer 3 umerkelig skrudd litt svakere. Så, etter en viss tid, blir lampe 1 og 2 skrudd helt ned. Nå er det bare den tredje lampa som lyser. Den første og den andre lampa fortsetter å være mørk, så den delen av rommet den belyser er i skygge. Men det var ikke så lenge før lampe 1 og 2 kommer på igjen, og området atter en gang kommer til syne. Så blir lampe 3 skrudd helt av. Den er av i et passelig langt tidsrom. Lampe 1 og 2 får da skinn og lyse opp det dem skal lyse opp. Håkon kommer inn i rommet med hendene fulle av bagasje. Håkon har vært bortreist en stund, men nå er han kommet tilbake. Håkon vet ikke nå, men om 21 år kommer han til å gi bort den nye jakken til sin nevø Anton. Håkon dro hjem for å være med på teatret.
Han har vært borte en stund. Han har oppholdt seg i et grenseområde, men nå er han tilbake. Han har nettopp kommet hjem fra Svinesund. Med seg i bagasjen har han en jakke som han har kjøpt på turen. Lampe 3 kom også tilbake igjen. Det var ikke så lenge den var borte. Lampe 1 og 2 fikk ikke være alene særlig lenge. Alle de 3 lampene nå satt tilbake, sånn at de lyser like sterkt. Håkon har krysset en grense. Han har kjørt omkring i den røde bilen sin, og med i bilen var hans kjæreste, eller venninne, som noen sier. De har vært på ferietur i Håkons røde bil, men nå er de tilbake, for Håkon skal være med på prøvene på teateret. Bam, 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 Du var på gjesterommet i huset til venninna til dama di. bam, Der var det også 3 lamper. bam, En lampett i et hjørne, et leselys over senga, og en lyspære som hang i en ledning ned fra taket. Ingen av lampene er skrudd på. Det er ganske lyst ute ennå. bam. Ruth er oppe hos venninna i etasjen over. Du hører dem prate sammen. Du er alene på gjesterommet. Du kjenner ikke venninna til Ruth, og du har aldri vært her før. Det er 2 senger her, en benk, et bord og et klesskap. Og ved siden av klesskapet ser du en dør. Du kjenner på døra. Døra er åpen. Du åpner døra og ser inn. Du ser et stativ. Det henger jakka på stativet. Det står støvler og sko på gulvet. Du ser en hvit plastpose. Du kikker i posen. Posen er full av videokassetter. Håkon dro hjem for å være med i skuespillet. Det var jeg som fikk ham med. Håkon sin nye jakke ligger i posen med saker fra ferieturen. Bilen står i garasjen utenfor huset. Håkon skal blant annet ha et sverd i teaterstykket. Sverdet er mye tyngre enn det ser ut. Ruth er oppe i etasjen over soverommet. Hun prater med venninna. Du hører dem gjennom taket. Du skal gå opp dit, men du snoker i tingeren i rommet innenfor gjesterommet. Det er matvarer der også. Spagetti. Sylteagurk. Sennep. Suppeposer. Masse ting overalt. Noen går i trappa. Du spretter tilbake inn på soverommet. Ruth spør: Hvor blir det av deg? Bam, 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 bam,
bam, bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Skuespillet er et historisk drama. Hovedpersonen er Lambert som bor i en borg eller et slott. Eller noe sånt. Det kommer litt an på om vi makter å snekre kulissene. Håkon har en birolle i dramaet. Han spiller Lamberts erkefiende Halvard Magnus. Lambert! Kom ut! Håkon øver på replikkene. I denne scenen står han utenfor borgen eller slottet eller hva det blir og roper til Lambert at han skal komme ut. Lambert, jeg vet du er der! Kom ut! Vi diskuterer Lambert! lyssettinga som det skal være på når han... Kom ut, Lambert! Jeg vet du er der! Din jålebukk! Å, Lambert, din suppegjøk! Kom ut, Lambert, din dumrian! Å, din dåsemikkel! Kom ut, Lambert! Hvordan lyssettinga skal være på når han står der og roper på Lambert. Instruktøren nekter å bruke følgespott. Nei, det kan du få billig av meg, sa. Ja, til spottpris var det en artig kar som repliserte. Jeg tok en slurk av boksen min med Red Bull og lot dem diskutere ferdig mens jeg gikk på toalettet. Mens jeg var ute, ringte mobilen. Det var Gunnar. Hallo, Gunnar, sa jeg. Hei, sa Gunnar. Hva gjør du, spurte jeg. Gunnar fortalte at lillebroren hans hadde fått tak i en masse epler fra noen som bodde en plass der dem som hadde hage, hvor dem som bodde der aldri plukket ned frukten selv. Så han lurte på om jeg ville ha en kasse med epler. Ja, kanskje det, svarte jeg, litt overrumplet. Ærlig talt var jeg ikke så hippen på å drasse inn hele huset fullt av epler, særlig nå som vi holdt på her og jeg nesten ikke var hjemme. Men en liten pose hadde jo kanskje ikke vært så dumt. Går det an at jeg kanskje bare får noen epler i en litt liten bærepose, så er jeg litt defensivt. Jeg tenker at det kanskje hadde vært litt typisk for Gunnar å bli litt irritert for at jeg bare ville ha litt av det han kom og tilbød, og liksom ikke var helt over meg av begeistring, av hans generøsitet. Men han var jo helt chill. Ja, jeg kan sette en pose i gangen. Ok, tusen takk, sa jeg. Jeg hadde tenkt å spørre ham om noe mer, men han måtte legge på, og jeg rakk ikke å spørre før han hadde lagt på. Så gikk jeg tilbake. De holdt fremdeles på å teste ut forskjellige lysgreier. Håkon måtte spare på stemmen, så han sto bare og gestikulerte og lot som om han sa Lambert, Lambert, uten å si en lyd. Sverdet var ikke klart heller, så han holdt på med en stekespade. Den skulle liksom være sverdet som han skulle tro og skremme Lambert med. Jobben min er å sette musikk til scenene i dramaet. Jeg har vridd hjernen min maksimalt for å finne ut hvordan musikken må være til det opptrinnet hvor han står og roper til Lambert. Først så trodde jeg at det var en komisk scene. Ikke sant? Han står der og roper til en fyr som aldri kommer. Lambert er ikke hjemme. Men etter å ha reflektert litt over det, stilte jeg spørsmålet: hvilken synsvinkel skal vi egentlig se denne rollefiguren fra? Er Halvard Magnus, spilt av Håkon, en komisk klovn som brøler til ingen nytte? Sitter Lambert inne bak slottsmurene og ler av ham? Eller er han virkelig farlig for Lambert med sverdet og våpnene sine? Skjelver Lambert av skrekk for hva Halvard truer ham med? Har han gått i dekning? Er det fare og dramatikk? Eller er det komikk?
Vi må jo også spørre, hvorfor er han kommet til Lambert egentlig? Er det Halvards dødelige sjalusi dette handler om? Har ikke Lambert stukket av med kona hans? Det er jo derfor han er så sinna. Er det synd på ham? Eller er han en fryktelig voldsmann som Lambert har reddet henne fra? Kan vi se det fra hennes perspektiv? Har Lambert reddet henne fra den grusomme Halvard? Hvem er vi på partiet med? Er de veldig forelsket? Er det forresten så sikkert at hun er der hos ham? Jeg finner ikke noe i manuset som tilsier dette. Jeg synes originalen er veldig mangelfull og uklar på dette punktet. Og at Lambert ikke forsvarer seg, tyder jo som jeg sa på at han er fordufta, ellers hadde han vel kommet ut. Eller kanskje han har voktere og tjenere som kunne jage inntrengeren vekk. Det er så mange spørsmål her nå! Kanskje vi legger på noen trommer? Bam, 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 bam. Bam, bam. Bam, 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 bam. Da, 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 da. Bara. Lyset på soverommet hos venninna til Ruth er 3 lamper, og 2 av dem er på nå. Det er kveld. Den som ikke er på, er den som henger i en ledning ned fra taket. Lampetten har oransje lampeskjerm. Ruth prøver klærne hun har kjøpt. Den var fin, sier hun, til en lys bluse med en liten alligator på. Bam, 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 bam. Venninna til Ruth banker på og spør om dere har lyst på spagetti til kveldsmat. Dere går opp i etasjen over. Vera har mekka noe spagetti. Dere spiser opp praktisk talt all spagettien. Så tar Vera fram det hun kaller sin store hobby og fritidsaktivitet. Hun viser dere en bit av et foto som er revet i stykker. Jeg, altså venninna, navnet Vera, fant det ute foran en av de dørene man aldri legger merke til. Bak den store røde blokka på Sagene, der bildet lå ved siden av papircontaineren. Vi kan se buksebeina til 3 personer på biten av det avlevende fotografiet. Eller kanskje 4. Er det bukse eller skjørt? Begge deler er mulig, sier Ruth. Begge deler er mulig, sier Ruth. Et par bein med sokker på. 3 eller 4 personer. Oppstilt for å bli fotografert. Kanskje et band. Fargene kan gi assosiasjoner til showbiz. Blått, svart, rosa, i ulike nyanser. Litt flashy, fargerik 80-tallsestetikk. Lurer på hvem som har revet bildet i stykker.
Det neste bildet fra en badestrand, tatt om vinteren. Jeg, Vera, har funnet det bildet også, tilfeldig på gata. Det lå der, jeg tok det med meg. Stranda er forlatt, det er vinter. Det er ingen som bader eller soler seg der nå. Det er et lekestativ, et klatrestativ i motlys på stranden. Til høyre i bildet, sola kaster skygge. Et skilt inne på land, nede ved vannet, umulig å se hva som står på skiltet. Hvem har satt opp, og hvorfor? Hvorfor akkurat der? Er det et skilt forresten? Ikke så godt å se. Det er så smått, det er en påle med noe oppå. Klarer ikke helt å se. Kanskje noe infoen flo og fjære om hvor og når det er trygt og bad, kanskje. Ingen folk på stranda nå, siden det er vinter. Tipper det er stappa fullt her når været er fint. Lurer på hvor det er. Lurer på om det er stor forskjell på fjære og flo her. Ingen folk på stranda nå, siden det er vinter. Tipper det er stappa fullt her når været er fint. Lurer på hvor det er. Lurer på om det er stor forskjell på fjære og flo her. Månen skinner ned på den tomme stranda om natta. Dem som har tatt bildet har gått hjem, eller tilbake på hotellet. 10 bilder igjen på filmen. Nei, bare 7. Så sender de den inn til fremkalling. Bildet kan hentes om en time. Her går det unna. Bildene kan hentes om en time. Her går det unna. Et bankkort. Det er et bilde av en ung gutt som er født i 1996. Han smiler med lukka munn. Litt av hans venstre øre vises. Han har tjukt hår, passe langt. Bildet er svart-hvitt, håret er ganske lyst. Vanskelig å si eksakt farge siden bildet er svart-hvitt. Håret er gredd over fra venstre til høyre. Han ser ikke rett i kamera, han ser litt til siden. Kanskje han ser på en monitor som viser hvordan bildet blir. Bak fyren ser vi et vindu hvor det kommer inn lys over en firkant som kanskje er et vindu, som er dekt med en slags gardin. Kanskje en rullegardin. Kanskje er et vindu som er dekt med en slags gardin. Kanskje rullegardin. På veggen til høyre for dette, nærmere kamera, nærmere oss som ser på, er det et slags bilde. Ser ikke hva det forestiller. En gul eller lys dings på en mørk bakgrunn, symmetrisk på begge sidene. En avlang lysdings med hvit innramming. Under vinduet et bord. Bordbeinet rekker ned til gulvet. Bordbeinet forsvinner ut av bildet. Under vinduet et jernbein. Et bordbein av jern eller metall som står foran noe som har en mørk farge, som ikke er selve veggen, fordi den er lys. Det er også det mørke bak duden, som kan se ut som fortsettelsen på genseren til duden. Kan se ut som duden går i ett med veggen. Genseren til duden har tilnærmet lik samme farge som veggen. Det kan se ut som duden går i ett med veggen. Genseren til duden har tilnærmet lik samme farge som veggen. Det kan se ut som duden går i ett med veggen. Genseren til duden har tilnærmet lik samme farge som veggen. Det kan se ut som at duden går i ett med veggen.
Jeg lager musikken med en rytmeboks og 2 synthesizere, og så tar jeg opp litt andre ting. Jeg prøvde å lage et balalaika-orkester med 1 ukulele. Vet ikke hvor vellykket det ble. Jeg prøver å finne ut hvordan jeg musikalsk kan karakterisere de ulike folka i dramaet. Jeg traff Håkon hjemme hos noen. Jeg tenkte, han der må vi få med i teaterstykket. Du har kjøpt en jakke i Svinesund i samme farge som håret ditt. Du vet ikke nå, men om 21 år kommer du til å gi bort jakka til nevøen din, Anton. Du rydder i huset ditt. Du sorterer ut gamle klær. Du går over til huset ved siden av der broren din bor med sin familie. Du spør kona hans om hun tror Anton kan bruke den gamle jakka. Du kjøpte den i Svinesund en sommer da du var sammen med Ruth. Du har nesten ikke brukt jakka. Den er like fin som da du kjøpte den. I garasjen det en hemmelighetsfull fyr som sniker seg inn gjennom et hull i veggen om natten. Han tar 2 av plankene til side og klatrer inn i garasjen. Der sover den mystiske fyren om nettene noen ganger. Og der står min røde Mazda, når jeg ikke er ute og kjører. Håkon går inn i garasjen. Håkon får øye på den lille mannen. Hei! Hva gjør du her? Håkon ser at den lille mannen har ordnet seg en soveplass bak en stabel med vinterdekk. Håkon lyser med lommelykten. Det blinker i piggene på vinterdekkene. Hvem er du, og hva gjør du i garasjen min? Håkon ser at mannen har laget en benk av forskalingsplatene hans. Håkon ser at han har sølt sennep og ketchup på forskalingsplatene. Hva gjør du med mine forskalingsplater? Hva er dette for noe griseri? Håkon hører musikk. Håkon hører musikk fra en kassettspiller. Hva er det du hører på? Det her er jo kvalitetsmusikk. Den lille mannen hører på musikk fra en kassettspiller som han knappet i den forrige garasjen han bodde.
Hvorfor skrur du av musikken? Det er jo bare så vidt begynt.